Når du skal lage noe, for eksempel en fortelling, nettside eller et debattinnlegg, legger du kanskje ikke merke til at du bygger på andre tekster. Alle tekster er i samspill med hverandre. Julia Kristeva kaller dette for intertekstualitet. De krysser hverandre og er som et vev eller en mosaikk. Når du leser eller ser en TV-serie, oppdager du referanser til tidligere ting du har lest eller sett. Og det å vise til andre verk kan være et virkemiddel. For eksempel om vi filmer en jente som går, plutselig snur seg og kaster en snøball rett mot oss, kan det være en artig referanse til en velkjent filmserie. Dersom vi kryssklipper en marsjerende soldat med en stormtrooper fra Star Wars, kan dette fungere som en kritisk kommentar. Forstod du referansene her? Hvis du ikke har sett noen James Bond eller Star Wars-filmer, mister du det ekstra laget disse referansene gir. Intertekstualitet fungerer bare om mottakeren kjenner teksten det refereres til. Innleder du et debattinnlegg med «I have a dream», får teksten en dobbel betydning. Publikum som gjenkjenner Martin Luther King sine berømte ord, tar med seg budskapet hans når de leser ditt innlegg. En tekst er som et ekko av andre tekster. Teksten din får flere meningslag når den inneholder elementer fra andre tekster. En fantasy-tegning basert på triumfbuen kan for eksempel si noe om hva slags samfunn som skildres. En fortelling fra en annen kultur kan for noen virke flat og enkel, men for den som har vokst opp i denne kulturen, kan den by på mange lag av mening. Som når mennesker møtes, kan det komme mye spennende ut av møtet mellom tekster. Forstår vi intertekstualitet, forstår vi hvordan tekster kommuniserer, blir mer oppmerksomme på verdier og lærer hverandre bedre å kjenne. Produsert av Klipp og Lim. Produsert i 2021 for NBLA. Lisens CC BY SA 4.0.